Jaktfeber en forholdsvis utbredd sykdom oppe i Namdalen, og det gjelder spesielt elgjakt. Og for en del av oss så går de over styr og stell, skal vi ta se. Og det blir veldig interesse. Og det er en kar oppe som er veldig interessert. Han var så interessert at det var vel kanskje en av dem som har det verst. Så sto han på elgpost at med en riksveg en gang. Og da sto kameraten her sammen med en. Og mens de står der, så kjenner det et gravføle forbi på veien. Og han som var så interessert, han snur seg plutselig rundt, kjekte seg hatten og sto andektig i det gravfølget passert. Og han kameraten hans var liksom litt overrasket og sier at det synes han, ja, men var mer eller ventet han at han som var så tullet for elgejakt liksom hedret de døde akkurat midt i harde jakta her da. Ja, sa han. Han synes nesten han måtte gjøre såpass. Vi er gift i over 40 år, altså.